I dag er det 23. desember til lille julaften. Det er kun én dag til vi skal åpne pakker, spise god mat og boltre oss i sofaen etter et godt måltid og stille og slappe av. Det blir fantastisk. I dag har jeg som vanlig et nytt tilbud til dere. Jeg har et nytt spørsmål, men først og fremst så vil jeg svare på gårsdagens spørsmål. Og rett alternativ det var alternativ nummer 3. Her hos Gamer så har vi en reverbane. Det er en fantastisk hjelpemiddel for... Spe! Tiste litt på meg! Folk som spiller paintball! Kom her og trene! Ho, ho, ho! Ho, ho, ho! Alle dere som var med og svarte rett der! Gratulerer dere med trekningen da! Ha en fin premie! Og selvfølgelig så har vi et nytt tilbud til dere i dag. Og dagens tilbud, det er en beretta softgun. Fantastisk softgun med blowback, kom på gass, skyter hard, 1,5 hjul av slagsenergi. Veldig god softgun til en rimelig penge. I dag selger vi det for kun 899. Det er en god presang til folk til brudegom, eller etterhjulspresang til deg selv. Anbefales på det varmeste. Jeg har også, som vanlig, et nytt spørsmål til dere, og mitt spørsmål i dag er hvor mye koster denne beretten til vanlig? Hva er vanlig pris på denne? Er det alternativ 1, 1290 kroner, alternativ 2, 1490, eller alternativ 3, 1990? Jeg håper dere er med og deltar, for dette kan dere finne ut hvis dere går på nettsiden vår hos Gamer. Alle dere som er med og svarer rett i dag, er med i trekningen av en god og varm flanell, genser og jakke, så holder deg varm gjennom hele vinteren. Den er fôret på innsida, og den kan holde deg varm så lenge det er kaldt ute. Den kan også holde deg ekstra varm hvis det er varmt ute, men da anbefaler jeg ikke å bruke den. Ellers ønsker jeg alle en fin dag videre, så snakkes vi for den store dagen i morgen, for da blir det dritkult. Tjo hei ho!